Hei sann og hopp sann, alle mine nivåer, Mikael her, og ja, velkommen til egentlig livespilling lørdag. Men akkurat nå så jeg er veldig irritert av meg selv, egentlig. Men som dere ser i bakgrunnen så er det et BF3 gameplay, som var live commentary. Egentlig veldig bra live commentary, men av meg selv, men ja, som jeg gjorde, det var å åpne Elgato-programmet. Jeg endret litt på navn og sånn, på hvordan det skulle lagres og sånn. Men det er en ting jeg ikke sjekket. Det var hvordan mikrofon jeg har på å rekorde med. Så jeg satt og rekordet med en sånn mic som ikke fungerer, liksom. Det er en mic som er på en måte på et program som ikke finnes på en måte på PC-en min, så det var ikke noe mic, liksom. Men ja, det dere ser i bakgrunnen er BF3, ja. Jeg håper dere kan tilgi meg bare, men jeg skal snakke litt om et tema. I stedet for bare livespill lørdag, men det blir jo ikke livespill lørdag, det blir liksom lørdag, liksom. Det er et gameplay hva jeg snakker over det. Men jeg bruker AK-74M, tror jeg. Jeg tror det heter, jeg tror ikke det er UN, men ja. Og ja, jeg har spilt litt Battlefield 3 akkurat nå, etter jeg gjorde en game der. Men så jeg fikk et gameplay faktisk på BF3. Litt sånn, oh wow, han meg liksom. Men jeg skal snakke litt om BF4. Hva, altså jeg, nå er ikke jeg sånn BF Battlefield-fan, men jeg skal kutte bort litt av gameplay, ser jeg, men så det, ja, jeg vet ikke helt hvordan det blir, langt det blir, men ja. Så jeg er ikke sånn helt oppi det hvordan BF4 blir og sånn. Jeg har sett trailer, nei ikke trailer, jeg har sett gameplay som var 17 minutter langt. Ikke har sett hele, men jeg har sett litt Team Martin Syndicate har lagt ut og sånn der. Men ja, det ser helt sjukt ut, egentlig, rett og slett. Det er bare et helt sjukt spill, tror jeg skjønte å bli. Men jeg håper de klarer å balansere, ja, jeg håper de gjør litt sånn som Battlefield 3, at de har jo forskjellige store baner og sånn, på Team Deathmatch er det litt mindre, forresten nesten 3 piece der, hvis dere ser det akkurat nå, men vi får se om jeg har klippet bort noe, se hvor lenge jeg snakker. Men det er sånn som jeg har hørt forskjellige folk si, da de skal oppgradere engine sin, altså Frostbite 3, tror jeg det. Jeg helt tar feil. Sorry, jeg er ikke den største, nå er jeg ikke sånn pro, så jeg, men det, ja, det, jeg tror det egentlig blir jævlig bra. Det jeg tror ikke jeg skuffer, hvertfall. Det jeg tror ikke jeg det skal bli. Men to sek her, jeg skal sjekke en ting om det. Det kom igjen. Der, ja. Men what? Ok, sorry, jeg skal ikke gjøre det her nå. Det skal ikke jeg gjøre nå. Men ja, Battlefield 4, mine tanker liksom om det, ikke for å copycat Sindre nå, men jeg tror det kommer til å bli bra, som jeg sa tidligere, ja. Jeg tror det blir et sjukt kvalitet egentlig på det. Og en dude, nei, fan, jeg fann meg aldri på gameplay. Men og jeg tror det blir litt annerledes enn Battlefield 3. Jeg tror ikke de gjør det helt likens. De gjør sikkert ikke så veldig mye forskjell. Men kvaliteten og sånn, ja, det blir bedre, tror jeg. For som jeg sa, de oppgraderer til Frostbite 3 engine, hvis ikke jeg tar sånn feil som jeg sa tidligere, fra Frostbite 2. Nå, jeg så Karsten sin, eller Knurik Sti, som jeg anbefaler dere å gå inn om. Knurik Sti på YouTube. Han la ut en video om Battlefield 4. Han sa at fra Frostbite 1 engine til Frostbite 2 engine, så var det en stor forskjell, liksom, i forhold til hva de skal gjøre på Frostbite 2 til Frostbite 3. Så jeg tror ikke det blir så veldig mye bedre kvalitet, men altså det blir jo bedre kvalitet med face og altså ansikt og bevegelse og alt sånt der. Akkurat det feilet, men det blir jo bedre sånn der, men det å, altså, hva skal jeg forklare det, selve kvaliteten blir den superdupre mye bedre.
Men nå har jo Battlefield 3 en amazing kvalitet egentlig fra før av, altså. Forhold til COD for eksempel, du har jo sjukt kvalitet i forhold til de kan jo måle seg med, altså Black Ops 2 for eksempel kan måle ut seg opp med Battlefield-kvaliteten. Men mer da, tenker jeg. Jeg kommer i hvert fall til å kjøpe meg Battlefield 4, det er ikke noe å si på, det skal jeg gjøre. Men skal dere kjøpe dere Battlefield 4? Hva skal dere, nå kan jeg ikke om det er noe som premium eller hardnet eller noe sånt der på Battlefield, men ja, du som har, hvis du har Battlefield 3 premium greier, veldig nu bare, så får du jo prøve betaen i Battlefield 4 mye tidligere enn andre. Jeg vet ikke om andre får prøve den heller, som jeg har hørt da. Så hvis du har Battlefield 3 premium, så stay tuned til Battlefield 4 betaen, i hvert fall. Det skal jeg gratulere deg hvis du skal spille, det er sikkert helt artig, helt artig. Men som Karsten sa igjen, replay time liksom, så sa han i Battlefield 3 betaen så var det mye bugs og sånn. Da du feirer gjennom mappet og alt sånn, men det blir det sikkert i Battlefield 4 også. Det er en del derfor jeg tror de legger ut beta også, at de skal fikse sånne bugs. For eksempel hvis du legger ut et spill, du feirer gjennom mappet med en jævla gang, du går ned i en grop, så er du jo helt fucka, da er du jo helt ræva egentlig. Så det er jo sikkert sjukt artig å bare sånn feire under mappet og skjute folk, men det er liksom ikke det spillet går ut på, feire under mappet og drepe folk. Det er jo ikke noe artig, det er jo, ja, du kan jo kalle det cheating da, liksom, du, de får ikke å skyte dem, men du får til å skyte dem. Men, ja, mye mer å si om Battlefield 4 da, så, ja, hva er, forresten, jeg skulle ha sagt det her i starten, i går, for fredag, altså i går var jo fredag, for dere, men for meg er snart en halvtime til, så er fredag, nei, i lørdag, men, åh, nei, ikke triple, oi, tekstmelding, hæ, men, ja, same shit, jeg la ikke ut en fredagssnikksnakkeren med Mik, altså fredagssnikksnakkeren, men, i går, men det var fordi, jeg følte ikke meg helt sånn i humør til å lage en kommentar akkurat i går, jeg var veldig sliten etter skolen, eller i dag for meg da, men jeg er veldig sliten etter skolen. Jeg var akkurat det, og så tenkte jeg, faen, jeg gjør en livespill en lørdag nå, og så tar jeg og ikke gjør en fredag i dag. Altså det tenkte jeg etter skolen, rett etter skolen, jeg gjør heller livespill en lørdag senere i dag, og så sparer jeg heller stemmen og sånn der, til livespill en lørdag i stedet for å ordne to commentaries på en dag. Altså, det fungerer helt fint å ordne to commentaries på en dag, men det er jo bare å drikke litt rent. Så det er sånn fint, men jeg hadde egentlig ikke så veldig mye humør til å gjøre en commentary. Jeg var så sliten før jeg sovna på sofaen. Men så får jeg på trening, da var jeg mye bedre form. Og så kom jeg hjem nå og spist og sånn, og så ja, tenkte jeg, ja, jeg gjør en lang spill i dag. Det var artig, så prøvde jeg Battlefield 3. Det er et sjukt artig spill, men jeg er jævlig irritert over meg selv at jeg ikke har klart å, nei, at jeg har klart å recorde med feil mic. Så, ja. Det var en helt complete noob-fail. Nå ser jeg gameplay ferdig også, faktisk. Nå snakket vi til hele. Men, ja. Så da håper jeg du legger en kommentar egentlig om hva du håper Battlefield 4 kommer til å bli. Om det kommer til å bli bra, om det kommer til å bli kanskje dårlig. Hva du gleder deg mest til, sånn der da. Ja, så håper jeg du har trykt like hvis du har likt videoen i hvert fall. Det er jo, hvis du ikke liker videoen, så liker du ikke videoen, det er jo sånn det er. Faen, hysj telefon. Så, men gjerne legge en kommentar hvis du ikke likte videoen, og om hva jeg skal gjøre. Men ja, så håper jeg du trykker abonner, så du har vært en nevø. Så da blir jeg veldig glad. Så snakkes neste video. Mykonexa, over og ut.